Velkommen alle sammen til dagens runde i Telenor-ligaen. Vi skal nå få se Profix spille mot, hva var spiller nummer to, Vinjar? Det er Profix mot Kolbein her i Telenor-ligaen i dag. Ja, begge to spillerne. Det er på en måte et bombegjør, kan du si. Veldig viktig match her, der begge, der begge to kan ta poeng, og begge to trenger å ta poeng for å unngå bombplasseringen. Bombplasseringen kan du da rykke ned neste sesong. Det er klart det vil jo spillerne her unngå. Ja, og da, for det er bare den dårligste spilleren som rykker ned neste sesong, fordi det var allerede en som har trekket seg fra ligaen, Ogabog. Nå er vi straks klare, så da skal vi si fra til Profix at de kan starte. Ja, vi har jo altså da, vi har Fallbite sitter på Hunter, Paladin, Priest og Warlock og en Banner Rogue. Mens Profix sitter på Shaman, Druid, Mage, Warlock og en Banner Warrior. Det er ingen av de som er Banner Druid. Og vi ser jo det at Kolbein faktisk ikke spiller Druid engang. Og det har vært veldig spesielt. De tidligere matchene de siste ukene har vi sett at begge to har spilt Druid. Og begge to har alltid Banner Druid. Altså uansett hvem som har spilt, ikke bare disse spillerne, men alle har jo både spilt og Banner Druid fra hverandre. Ja. Så det er veldig rart at ikke den er nå, men vi ser jo det at Rogue faktisk er Banner her for Kolbein. Og det tyder jo på at Rogue definitivt har begynt å gjøre sitt intog som et av de mest populære og sterkeste dekkene. Og det ser vi jo både i ESL i stad og i de tidligere matchene til Nordligaen at Rogue har gjort veldig bra og ofte tatt to eller flere games av motstanderne. Ja, og vi ser at det er Profix bannet Kolbein sin Rogue og Kolbein bannet Profix sin Warrior. Han velger å ikke banne Druiden, men vi ser jo at blant annet Kolbein har Hunter og Warlock, som antageligvis kommer til å slite mot Warrioren, og er antageligvis litt redd for dette dekket. Ja, vi ser jo her da at det er Hunter mot Mage i første matchen her, og ser ut til å være en form for Freeze Mage, eller Fatigue Mage på Pixen her. Ja, Echo of Medivh betyr vel at det er Fatigue, rett og slett. Altså et Mage-dekk som er basert på dette med å prøve å slite ut motstanderen. Du har ikke noe direkte damage egentlig, men du får spillet til å vare lenge, tømme motstanderen kort og er uinntrengelig. Spørs om det kan holde mot en Hunter, som jo tross alt har Hero Power sin for damage hver runde og ofte vinner ganske kjapt. Og det er litt et bro vi ser ifra Hunteren på veien her. Det er både Worgen, Infiltrator og Leprechaun på runde 1. Det er to sterke karer som er garantert å deale damage gjennom å ha stealth og death rattle. Og Profix blir ordentlig Hero Power ut Leprechaun, men det er allerede da begynt å ligge bak på bordet. Selv om vi ser han har mye sterke AOE-kort til å komme back til senere. Ja, vi vet jo ikke om dette Profix dekket her har noe særlig life gain, og det kan jo være veldig nødvendig mot Hunter, for Hunter er seig og kommer til å få gjennom damage nesten uansett, med blant annet de forskjellige våpen og ganske mye direkte damage og charge, så kommer det bli vanskelig å freeze ned dekket til Kolbein her. Og jeg vil egentlig gi dette ganske kraftig i favor av Kolbein, men vi ser jo også det at han har en Sludge Belcher som kan være et av de viktigste kortene til game her. Og her ser vi har litt problem med Spectator Mode, så jeg må leave game og bli med inn igjen. Ja, det som skjer for øyeblikket er jo det at Profix rett og slett må hive power ut den buffa Worgen Infiltratoren til Kolbein. Kolbein svarer med å kun hive power ut på Profix her, ikke spille noen minions. Som er en bra pause for Profix, som da spiller Explosive Sheep. Og ingenting annet, Explosive Sheep er jo laget da her for å trekke ut en charge fra våpen til Kolbein, eller denier han å spille minions. Relativt bra bruker Explosive Sheep, spiller den på forhånd for å på en måte trekke ut den chargen fra våpen til Kolbein. Det kunne kanskje ha vært lurt å beholde det med tanke på hvor mange to health minions som vanligvis Hunter Dex har. Og vi ser jo at han ikke har noe damage nå som kan fjerne disse minionsene, men han kan jo freeze det frem til turn 7 når vi får se en flamestrike. Og denne Lichte Hounds kommer mest sannsynligvis til å være helt ferdigløs. Ja, Sludge Belcher kommer ut her, og det er som du sa i stedet med healing, det er veldig vanlig at man går i hvert fall en, om ikke to antikk healbots i et sånt fatigue minstek for å bare dra ut spillet. Og han har også Echo of Medivh, han har nok duplicates, så det er god sjanse at hvis han først kommer i gang med Healbots eller med Sludge Belchers, så kan han kanskje få prøve å bli beholdt en stund. Første Sludge Belcheren går jo ned her til, går jo ned mot Mad Scientist her, hvilken Seek Trap det har hatt så mye å si, fordi at Freeze Mage vil veldig sjelden angripe, de angriper nesten ikke.
De sitter bare der og venter på at gamet skal gå over. Drar ut og sliter motstanderen. Så med mindre trappet hadde vært snipe, noe de jo ikke er, det er explosive trap, så har ikke det så mye å si. Og så er det at han får healing power ut til nightjuggleren, og nå sitter han riktig nok langt tilbake på liv og så videre, men det begynner å bli tomt for minions og kort hos Coldbine her. Vi ser også at flamestriking kan komme neste runde dersom ikke Coldbine er forsiktig. Og vi ser at han enda ikke har fått noe bruk fra, for Abusive Sergeant her, og skulle likt å sette noen charge minions komme fra Kolbein her. Ja, jeg kommer til killbot. Den er jo Han blir et veldig viktig stort at tap. han trekker akkurat nå, det kommer til å redde han i stor grad. Og Han velger å gå for Cone of Cold pluss Zero Power her på Knife Juggler, så han har tenkt å gjøre det. ja, det kan jo egentlig hende på at det er mer verdt å ta vare på Cone of Cold og heller bruke Flamestriken, fordi at Cone of Cold rett og slett er billigere, og du trenger ikke noe særlig mer. Du trenger antagelig ikke noe særlig mer enn Cone of Cold for å kunne deale med det som Coldbine kommer til å ha på bordet. Og her ser vi at gamet nesten er over, fordi at Coldbine her sitter med to Unleashdowns som er fullstendig verdiløse. Og vi ser både Deathlord og en T-Killbot fra Profix, og neste runde ser vi nok Echo over med deal fra Profix hvis ikke Coldbine klarer å trekke seg til Hunter's Mark eller en annen måte å deale med Deathlord på. Det gjør han ikke, altså Leroy Jenkins som kommer opp for Coldbine her. Men her kan han kombinere Leroy Jenkins med Unleashed Hounds hvis han ønsker det, og fjerne mesteparten av bålet til Profix, men han velger bare å passe turn etter at han har brukt Hero Power. Men nå kan jo han sette opp enda en taunt med Echo of Medivh, eller ja, han kan velge å heale enda videre. Det er mulig at Coldbine ønsker seg her at Profix skal angripe for å for å trigge explosive trappen og dermed lower minionsen sin rett før Unleashed Hounds Leroy kom igjennom. Men Profix ser ikke ut til å ha et ønske om å gå på den. Jo, velger faktisk å angripe her. For han har jo da, som du bemerker, en Deathlord kill nå på grunn av Echo of Medivh, og det skal litt jobb til å komme seg gjennom de totalene da. Ja, tror jeg kanskje, nå tror jeg kanskje Profix har overextendet her litt, for at nå har faktisk Coldbine mulighet til å gjøre ting igjen, nå som det havna såpass mye minions på bordet, men han velger faktisk ikke spille Leroy først. Han velger å beholde Leroyen sin. Ja, går for dobbel en leash her, og så er det nok til å ta ut store deler av bordet her. Vi får se om han kan få en charge minion her også, fra Deathlorden. Det kan jo veldig ja, fort skje mirakler her med charge minions. Hadde han fått Leroy fra den, så kunne ja, det er faktisk Wolfrider, så det er som du sier, en charge minion lite annet i det dekket her i grunn, og får jo dermed kommet seg gjennom både tauntsene og en T-Killbotten. Trengte Wolfrider for å komme seg gjennom her. Han velger å beholde håpen på face i stedet for minionsene, fordi at det var veldig synd for at han fikk Ironbreak Al der i stedet for en minion med charge. Det kunne vært veldig viktig. Et mindre heldig draw der, ja. Han kunne også likt å toppdekke dette, det er for å for eksempel silence en tone til hvis det kommer ut av Profix. Ja, ny healbot ut for Profix, sannsynligvis også med hero power da, for å deale med en enemy minion. Nei, han går faktisk for å droppe freeze. Sørger for å holde minionsen sin i live. Hunter har jo ingenting som kan deale 1 damage direkte til denne minionen, unntatt våpenet sitt, men det vil han jo helst ikke bruke. Så relativt effektivt play fra Profix der, sørger for å holde minionsen sin i live, og vi ser jo faktisk det at Coldbine er på mindre liv enn Profix, og Coldbine er nødt til å ende opp med å silence sin egen ugle for å kunne ta ut den ene. Han velger å spille safe her, og jeg lurer egentlig litt på om dette var riktig. Han kunne fått gjennom extra damage og først ved å ta 50-50 og håpe at du buffet riktig minion med Glaivesuka. Og bare attack your face. Ja, fordi han må jo redd for å tape her. Ja, men han må jo rett og slett gå for leafallen her. Han har jo ikke noen annen mulighet. Profix har altså Frost Bolt som han dropper her, denier jo dermed våpen damage'en til Coldbine. Og da ser det veldig mørkt ut for Coldbine. Han har Arcane Golem og han har Leroy Jenkins, som til sammen er 10 points of damage. Men han er nok nødt til å bruke det på traded minions, hvis ikke så er han tross alt tapt allerede neste runde. Ja, han kunne hatt Profix nede på 1 HP dersom han hadde attacka face neste forrige turn. Det kunne veldig fort vært farlig dette her, men dessverre for han så valgte han å ikke gjøre det. Han tenker nok at Profix sitter med mer damage enn han gjør, for det er veldig vanlig at mages ofte sitter med veldig mye damage kombo, men som vi ser så sitter bare Profix med ting som kan ståle. Jeg tror til og med han ikke kjører fireball i det hele tatt.
Nei, det er veldig vanlig på Team Liege at man dropper fireballen, så hvor mye damage man forventer, vet man jo ikke helt. Det er tydelig at han velger å ta det litt risky, siden han tross alt lar 6 damage bli igjen på brettet, eller 5 på brettet og 6 med hero poweren. Så regner han jo med at Profix ikke har mer enn hard damage til, og det har han jo helt rett i. Spørsmålet er vel mer om han kan trekke seg til noe som helst som vinner for han her. Og det kan han ikke, dessverre. Da er game over, og veldig interessant måte for Profix å slå dette Hunter-dekket. Men jeg vil jo tro at dersom det hadde vært en mer deflad-orientert, litt mer control-word-deck, så kunne han hatt kanskje bedre sjanser. Blant annet Ragnaros er veldig vanskelig å deale med for denne Freeze Mage-typen. Ja, ofte så har nok Fatigue Mage en potensielt skummel matchup mot Hunter, og det at han vinner mot Hunter her er nok veldig greit for han. Har flere andre dekk her som han kan slå. Ok, det virker som de starta uten at vi ba dem, men det får vi leve med. Ja, vi har ikke tilgang til reklamepause akkurat nå på grunn av dette med at ISL går og sånne ting, så er sendingen i dag litt grann lavere på funksjonsverdien. Her ser vi faktisk at Profix liksom har en Illuminator i dekket. Ja, for det så veldig ut som han hadde endret dekk der, for det så ut som et fullstendig annerledes dekk enn det vi så forrige runde. Ja, det er nok bare andre kort enn det vi så. Duplicate er jo veldig vanlig i Fatigue Mage. Den regner vi jo nesten regner med at det var i dekket hans. Men det at han spiller Illuminator er jo litt mer originalt, men med for eksempel Ice Block, som jo blir værende på karakteren din hele gamet, så er jo ikke Illuminator et dårlig kort, og det er jo helt klart et anti-agro-attack. Ikke fullt så bra med twist. Nei. Men nå må jeg dessverre overlate streamen til deg for øyeblikket, fordi jeg har sulter halvt i hjel fra å ikke spise i dag, så jeg må gå og spise, men da ønsker jeg lykke til med dette gamet og kommentere. Ja, du lar streamen stå på, håper jeg? Ja, det gjør jeg. Ja, ja, nei, det er jo derfra, det er ikke noe problem. Det er jo, det er jo et problem som Mathias påpeker her, at man blir sulten av å spille Hearthstone så lenge, eller kommentere så lenge. Det blir prating, og det skal holde på i 8 timer i dag med ISL, som vi må anbefale alle å følge med på etterpå, som de ikke allerede gjør det. Så får vi altså se en relativt ok åpning fra Kolbein her. Han spiller både Harvest Golem og Kael Tusad, ganske uvanlig kort for en priest å spille. Men Priest har ikke vært populært på ganske lenge, så det er klart at vi må regne med å se at de spiller litt annerledes kort når de først kommer tilbake igjen, at grunnen til at de kommer tilbake er at noen har funnet noe nytt å gjøre med Priest. Og jeg ser jo det ikke være en mer midrange variant. Cabal Shadow Priest er et utrolig godt kort mot Deathlord, men det er først om 200 han kan bruke Deathlordsene, og da spørs det om det er verdt lenger, i og med at de Deathlordsene da kanskje sitter på en ganske, ja, lavere health-total, eller allerede er døde. For å få en 2 damage med Harvest Golem og heal opp, 2 relativt gratis damage, og for dermed trekker et kort. Det kortet blir da Cairn Bloodhoof, et kort vi ikke har sett i metaen på ganske lenge. Ganske bra i control matchups, i og med at det gir deg 2-4-4 minions, nei 4-5 minions, altså 2 yetier for 6 mana. Som er en ganske ok deal, med tanke på mana-kosten. Problemet er at det er et veldig tregt kort, og derfor så taper vi jo ganske ofte også spiller mot et capped og aggressivt deck. Men er det et deck som ikke kan regnes som et capped og aggressivt deck, så må det jo være dette Fatigue Mage-dekket som Profix spiller her. Du har Echo Off med Deep, spørsmålet han har tenkt å bruke den helt ennå. Han har også 2 Deathlords, men han har kanskje større planer for Echoen sin. Spørsmålet er hvis han får ganske videre den runden her, og det lener jo mot å kun bli Heal Power, ikke så mye annet. Velger å droppe Illuminator, får ikke noen healing for den, men er ikke så avhengig av å få den healingen heller egentlig, i og med at han spiller mot en Priest. Og Priesten jo tross alt primært kan heal han opp igjen selv, ikke så mye annet. Cabal Shadow Priest kommer ut her, tar med seg den største Deathlorden. For det er egentlig et ganske bra kort mot Freeze Mage, fordi at Freeze Mage jo gjerne vil leve litt på disse minionsene sine Battle Cry-effekter, og dermed kan det jo trekke ut en minion for tidlig, faktisk være en fordel for ham. Hvis Deathlord trekker ut Alexstrasza for eksempel, så forsvinner jo veldig mye av poenget med Alexstrasza for Profix, da han er ute til Battle Cry. Sterk Blizzard for Profix her. Dersom han velger å spille den, det gjør han. Får gjort mye damage, fryser ned hele brettet og delayer jo videre, selv om det ikke er en krise mot Priest om spillet skal trekke ut. Velger å damage Deathlord, da han innser at Coldbane ikke har muligheten til å heale opp Deathlord for øyeblikket, i og med at han har Soul Priesten ute, og her kommer Bloodhoof. Bloodhoof
er jo potensielt et problem for en freeze mage, i og med at han som sagt ikke har så mye consistent damage at det gjør noe. Han kan liksom wipe boardet med en doomslayer, men da kommer jo Bane blant huff, defraten til Cairn, og overtar derfra. Men han har Polymorph, for Polymorph har jo ofte vært regnet som et veldig bra counter mot Cairn. Da han var populær, så var liksom Polymorph og Hex de to beste kortene du kunne ha mot Cairn. Da han var på høyden sin, og spillet gikk noe tregere. Og det er vel kanskje et tegn på at spillet har begynt å gå noe tregere igjen, nå som Cairn har begynt å komme tilbake igjen. Og i dette turneringsaktige formatet, så er det ikke så rart at vi får se Cairn komme tilbake, da det går litt treigere, rett og slett, i disse matchupene. Og du ofte kan kontrollere hva som blir spilt når. Altså, du kan velge å spille pre-stacket ditt mot andre sender controller, så du trenger ikke gå på ladder med det og ende opp med å møte for eksempel Hunter eller Mage eller et eller annet og ta outright. For dette er nok et pre-stack jeg tror ikke gjør det så sterkt mot Hunter. Selv om han har et nerant i Abbeyport her. Det begynner å bli et sterkt board for Kolbein. Dropper også Kill to Sound, sånn at dersom Profix prøver seg på en flamestrike nå, så vil det medføre absolutt ingenting annet enn at han har brukt opp flamestriken sin. Så den Kill to Sound trekker jo da ut en Polymorph til. Uheldig for Kolbein at begge Polymorphsene satt på hånda til Profix. Vurderer å bruke Frost Nova her, men har ikke noe å follow opp det med. Så det må i så fall bli en Frost Nova kun for å delaye damage, noe han jo trenger når han bare sitter på 15 damage selv. Har antikk healbot og kommer seg litt tilbake ned, og derfor også beskytter seg ned etter det. Og det er nok det som er ønsket seg her, å få spilt healbot og deflords, og kanskje også Echo of Medivh, men da trenger han en board clear først for å deale med det her. Og vi ser også at Kolbein sitter med mind control på hånda, som potensielt kan snu ting når det gjelder de store delay-minnelsene til Protix her. Så blir det jo interessant å se da hva han velger å gjøre nå. Hvor tungt skal vi extende oss mot denne freeze magen, eller control magen, denne fatigue magen, som dekket jo heter. Spørs om vi kan skal være litt forsiktige. Det å droppe boom nå kan jo for eksempel være et feilgrep, både fordi du ikke får battleground til Dr. Boom, men også fordi at du kan ende opp med å overextende til en eller annen anleggbo. De av oss som sitter og ser på her vet jo selvfølgelig at det ikke er noen ordentlig kombo for Fatigue Mage for øyeblikket her. Profix har slitet litt med drawen, men her kommer i hvert fall Flamestrike, som jo blir kvitt alt dersom de inkluderer Fireball, og trenger ikke tenke lenge på den. Du kvitt hele boardet, og får Fireball ut Sylvanas. Får altså Doomsayer fra den Deathlorden, og der går du på det, sier om at det er ikke nødvendigvis så ønskelig å få trukket ut en minion fra Deathlord når du er mage. Doomlorden blir jo her brukt opp på ingenting. Vi så jo en gang for lenge siden Polento gjøre det der playet der, at han lot motstander stjele en Doomsayer med vilje for å få Doomsayer clearen. Dette var nok litt mindre intensjonelt, og endte dermed opp med å bare kaste bort Doomsayeren, rett og slett. Veldig uheldig for Profix, men han har ikke så mange andre minions. Han kunne trukket ut en Deathlord, ville jo vært det heldigste for Profix, men begge Deathlordsene er på hånda. Da blir det jo fort sånn at det er uheldig uansett hvilken minion du har trukket ut, for det er ikke så mye annet enn sterke minions og Profix igjen i dekket. Da er jeg tilbake, og det ser ut som du fortsatt holder på. Jeg kan jo oppdatere meg og de andre som har kommet litt seint inn i streamen på hva som har skjedd foreløpig. Ja, dersom det er noen som ikke har fått med seg hva som har skjedd her nå, så er det altså sånn at Kolbein lenge har dominert brettet. Profix har klart å holde seg i live med noen polymorphs. Kolbein spilte for eksempel Cairn Bloodhoof i stad, et kort vi ikke har sett på veldig lenge. Ja, kan han faktisk stjele en av Ja, mulig han ender opp med å gjøre det. Litt spennende å se. Som jeg bemerket i stad her, så er det sånn at Deathlords ofte er veldig bra mot Fatigue Mage, fordi at de trekker ut et eller annet Fatigue Mage ikke vil ha ut. Vi så jo i stad da Kolbein stjal en Deathlord at han trakk ut en Doomsayer for Profix. En Doomsayer som Profix ikke ønska å spille på det tidspunktet. Og om han velger å gjøre noe lignende, det får vi jo se. Profix velger her å gå for Coldblight Oracle, ikke for å fatigue motstanderen som det ofte gjør, men klart fordi han trenger ekstra kort selv. Han har ikke så mye her, og han får Tonic Cold, som han kan bruke til å deale med, i hvert fall fryse ned brettet til Coldblight her. Han kan velge å fryse ned to runder på rad hvis han vil det, og det kan jo være ønskelig. Så
Cone of Cold denne runden, kanskje sammen med Explosive Sheep, og så neste runde spiller Healbot pluss Echo of Medivh for eksempel, så har du en relativt solid board og en relativt solid hånd fortsatt. Så ser du ikke at Cone of Cold er play her. Ja, Så får vi egentlig gjøre så er hva jeg litt damage den overrasket at kan. han velger å attacke denne Sludge Patcher, men det kan hende at han ønsker å få drept den, sånn at Deathrattle kicker inn, og han kan begynne å fjerne slime i stedet for. Ja, Da ser vi at han det er faktisk fort får noe av stil de her. beste han kan få. Han Veldig får god, Sludge veldig god. Patcher, han får en direkte damage med Frostbolt, og dette kan være det kanskje de to potensielt viktigste kortene han kunne fått. Ja, to veldig sterke kort på Sludge Belcher. Veldig tricky å deale med her for Profix. Han trekker da Doomsdjernen sin. Dette er den eneste Doomsdjernen han har, da den andre ble trukket ut av en Deathbolt fra Coldbind. Det blir mye interessante situasjoner av Fatigue Mage mot Priest matchupen her. Det ser vi helt klart fra starten av. Velger her å spille Doomsayer into Echo of Medivh. Satser nok i utgangspunktet på at Doomsayeren skal holde mot Deathlorden, eller at Men nå Deathlorden skal ser holde det ut som det mot er Coldbind her. ganske nærme lethal der. Det er 3 damage per shotbolt, 6 totalt. Nei, han har totalt 8 damage, og dersom han hadde hatt en... hatt for eksempel... en Soul Priest her, så kunne han deala 2 damage med Hero Power, men det har han dessverre ikke. Men han Nei, kommer nok likevel til å stjele denne Doomsayeren, Deathlorden ser ut som. for Shadow Madnessen, ja, rusher face damage rett og slett, prøver å få seg inn i lethal range før Profix får med det. Spørsmålet er jo om det holder, da vi vet at Profix har både healbotten og ice block, og en Deathlord til, som jo alt kan holde han i livet ekstra, men Nå av og kommer han til også så til å få perfekt noe på tar bordet det fra sjansen. Deathlorden. Og Ja, det blir en Soul Doomsdansen Priest. into Soul Priest, det er faktisk et veldig godt blå for han får ut den. I tillegg så får vi da to slimes for den damaged fienden som gir en ny defractus og effekter som spiller inn etter denne Doomsdale. Profix ser ut til å ha lyst til å gå for å få ut Icebox-spotten sin. Kofosbo kliver jo hele brettet til Cobain her. Det ser ut som det er playa, ja. For å klire brettet og spille da en ice block i tilfelle Colbert. Han skal ekstra damage, han vet jo ikke hva Colbert har tatt stolen. Denne Deathlorden kan jo eventuelt bli stjålet av... Deathlorden ser ut som et litt mer busy play. Har du sett enda noen Cabal Shadow Priest i dekket til Colbert? For det er jo et veldig vanlig kort å kjøre Ja, sammen med Shrinkmeister. Har han... Han har kanskje en da en. Han har sannsynligvis enda en vanlig god 2 av den til Kia. Særlig et sånt forholdet deck som det priste her jo tydeligvis er. Her kunne faktisk Profix fått Coldbind til Overdrive dersom han hadde spilt Coldlight Oracle, for da hadde han fått 2 kort av den, og så hadde det blitt 10, ja. Og da det siste kortet han tror det Det er faktisk hadde blitt min fall, skala. Coldbind. Ja, det er det, med Frostbolt og Holy Nova. Bittert for Profix at den Frostbolten var der, men han kunne spilt mer forsiktig til å spille Ice Block, for eksempel. Ja. Men også, jeg ville nok hitte denne matchen i favør i Coldbind uansett, for at det der... han hadde ikke noen stor mangel på kort, eller i forhold til det Profix har igjen i dekket sitt, og... Han har såpass mye som han kan pumpe til hver eneste turn, og så lenge ikke... Coldbind hadde fått en ordentlig ekoff med Div, så hadde det blitt lite... Lite sjanse for han å vinne. Ja. Det er klart... vi ser jo da, altså... Ja, nei, vi ser jo da fatigue-matchen gå. Det kunne vært mer close enn det her hvis han hadde valgt å spille den spoken, eventuelt spille heal-up. Men han tar en liten sjanse der, og det ender opp med å straffe seg i det tilfellet her. Ja, det gjør det, og vi skal straks sette i gang med neste match. Men før vi gjør det, så må vi si en stor takk til sponsorene våre. Logitech, Telenor og Expert. Og hvis dere bruker koden EXPERTGAMER, hashtag 15, på Experts sine nettsider, så får dere 15% rabatt på... Alt av data og underholdning. Og vi må også be dere alle må følge streamen, sånn at vi sånn at dere kan få med dere når vi er live hver eneste uke klokka 2 på lørdager og søndager. Hver eneste helg. Ja. Så nå tror jeg vi rett og slett bare ber spillerne om å sette igjen, men det virker som om det ble et lite problem for Colbein her. Tror han... må reconnecte, men ikke ta helt feil. For han ja, er... Det er jo ikke...
ikke helt uvanlig å se at det er et av de store problemene med e-sport. Det er jo nettopp dette med at vi er avhengig av at folk faktisk har internett når det er hjemmeturneringer, sånn som det er der man spiller hjemme. Så får vi bare regne med at vi er tilbake en straks. Det pleier å gå relativt kjapt når spillere trenger å reconnecte på den måten der. Det ser ut som Kolbein er tilbake igjen nå. Det ser ut som Kolbein er tilbake igjen nå, ja, og da skal det vel begynne neste game straks. Det er også sånn at Kolbein skal fortsette med prisen sin, mens Politix fortsetter med noe han velger til å slå ut prisen. Han har Shaman, Druid og Warlock. Han fort bli en Druid-bok der. Mange som har fryktet Druiden, og den sterke matchup mot mye rart, og derfor banner den. Jeg ser at den ikke er bannet her, og han har jo også valgt å beholde Druid-dekket sin, valgte ikke bandet ut, det kan være at Druid har en veldig sterk matchup mot dette Priest-dekket. Da Druid spiller mye sterke resilient minions som Priest kan slite med. Ja, da ser det ut til at spillerne nærmer seg å være klare. Det virker som om Kolbein hadde litt nettproblem, men den ser til å være løst nå. Ok. Da ber jeg spillerne om å starte, og så er vi på vei inn i tredje matchen, og foreløpig så er stillingen 1-1, og da har vi sett da har vi sett mage-checket til Kolbein bli slått ut, og vi har også sett Profix sitt mage-checket bli slått ut. Ja, det er sånn som jeg forutsa, at det er Druid som blir valgt til Profix, ingen overraskelse det. Generelt sterkt dekk, og spesifikt veldig sterkt mot Priest. Jeg har som sagt vært banna ut omtrent alle de andre rundene vi har sett, både Tippe og banna, og første gang vi har gått på lenge her, og da er nok Profix klar for å kunne spille det, og særlig da mot Priest som har en sterk match foran. Ja. Ikke en spesielt sterk startsånd foran i Mildred. Nei, og vi ser Kolbein her, han sleit litt på grunn av skolenettet, han ikke tåler at alle fansene hans driver å følge med. Så, men det er jo veldig fint at e-sport har fans, at dere er med og støtter ham, så vi setter pris på at dere er med og følger med på streamen. Ja, jeg velger nok å tro at dette er en liten bløff der, at han ikke egentlig har noen fans, men vi har en bror som sitter og laster ned videoer fra Pirate Bay og bare tør innrømme det. Han har fans der Kolbein prøver å syke ut motstanderen sin. Smart play tidlig på for å få en psykologisk fordel. Men for å ta det på en litt mer seriøs tone, så er det sånn at Profix her sitter med en utrolig dårlig hånd. Ser ut som han tenkte å velge å hero power på World Powermanseren. Vil nok tvinge Kolbein for å spille mupen i stedet for å spille minions. Sånn at han prøver å få bremse opp igjen spillet litt. På den måten nekta han jo også Profix å bruke coin. Og den jobben må på en måte få rett i playet sitt, da Kolbein spiller en minion, og Profix kan hero power ut resten av den Pyromanceren og spille zombie charm, men han tar mye damage fra det. Siden det ofte ikke er en bekymring, så kan det jo ende opp med å bli et problem for han. Ja, vi ser jo her Profix sitter på en veldig... Det ser som det er litt bug med spektet i måte her, jeg må live. Så vi må straks tilbake inn i gamet. Ja, for å holde dere oppdatert inn i men, så er det da sånn at Kolbein, Priesten, poiner ut en Sludge Belcher og dreper Zombie Chao med sin Dracantis. Så da er det Profix sin tur igjen, han har valgt mellom Blood of the Claw eller Sludge Belcher her. Endelig kan han få spille minions. Spennende å se hva han går for. Begge deler er jo relativt ok minions mot Priest. Kanskje Blood of the Claw er den del av de siden av 4 attack. Så dermed er det vanskelig for Priest å deale med, men han går altså for Sludge Belcheren. Som jo for så vidt også kan clear begge minionsen til Kolbein her. Kolbein velger å heale opp igjen Dark Cultisten sin, som var skadet etter å ta ut til å ha gått i strupen på Zombie Chow, og overlever dermed det overlever begge minionsen hans. Han får enda en Dark Cultist, sitter med en ganske sterk board her mot Profix sitt nye svakere, som består av kun en ooze. Men Profix velger nå å spille Druid of the Claw, en ganske sterk minion, som jo kommer til å få med seg et par av Kolbein sine. Problemet nå er at Kolbein ikke kan styre defraktelsen som han skulle ønske. Og, nei, ikke at Kolbein kan styre defraktelsen som han ønsker. Og kan få mye health buffs ved å bruke Dark Cultisten sine på trade-in. Og her ser vi at han får en ganske stor board control på dette bitet her. Og
Denne Cabal Shadow Prison med 8 HP kommer til å bli pain for Provix å ta ut. Og vi ser han sitter på veldig kraftige minions, svære late game minions, så dette kan bli stjålet av mind control tax litt senere. Blant annet Kel'Thuzad hadde jo et fantastisk mind control target, om ikke det beste som man trenger foran. Og dessverre for Provix dette gamet her, så har han ikke fått noen av sine power spike cards, hvor han for eksempel har Wild Growth eller Innervate, som kunne virkelig ha som alltid er veldig bra for Druid, og for å prøve å snowball game i sin retning. Og her ser vi i stedet for at Kolbein har fått 2 Dark Cultists, som er kanskje det mest value trade up som finnes der ute. Og Wild Growth nå, de hjelper virkelig ikke Profix noe som helst. Nei, vi ser jo det at Wild Growth tar sjansen på at Kolbein ikke sitter med Shadow War Death. Det gjør jo Kolbein, som blir problem for Profix her. De har litt forskjellige plays å velge, men ingen av de virker spesielt sterke, da Kolbein sitter med 9 damage, og Profix har 11 liv. Og han må frykte at Kolbein skal ha en eller annen måte å få de folk her, og det har han jo med Åkenhagen sin, og de to healingene han kan bruke. Så spørs om ikke Profix velger å for eksempel heal med Ancient of Lore, eventuelt spiller Lothed på Seal Power for å prøve å blokke damage, men det ser ut at playet skal være Kel'Thuzad. Hvis han gjør det, så har han jo tapt. Spørs om han innser det selv, eller vurderer risikoen i hvert fall, i og med at han ikke kan se om han får Kolbein. Velger å rafe ut en us her. Spiller Druid of the Claw ser ut som er planen, i tånt form. Dermed har han holdt seg i livet i hvert fall, og innsett at han må frykte Lethal. Men det ser jo utbrutt for hvordan han er med tanke på denne runden, der Hawkeye Soul Priest, God Damage Heal og Cabal Shadow Priest tar ut denne Druiden foran. Ja, vi vet jo at det er veldig vanskelig for Druid å fjerne sånn mellomstore minions, fordi Swipe er et removal-kort som ikke funker på stort mye mer enn én mellomstor og veldig mange små trusler, mens sånne mid-game creatures med 5 eller mer HP, de sliter virkelig Druid med å få fjernet. Ja, så vidt jeg kan se her, så er det vel ikke noen utvei for Profix. 3, 7, 10, 11 damage trempo. Jo, han sitter med 12 damage med jordpæren sin, 13 damage med jordpæren sin, og ville jo ha vunnet det game her bare ut fra det Profix kan se på brettet og innser. Så er det Profix, så velger han å gi seg denne måten. Ja. Det betyr altså at Profix sin Druid ryker ut på første runden. Det er litt hypet og contestet picket for Profix på mange måter. Den mest populære picket og bandet by far, så langt i liga, ryker ut på første runden med et særdeles uheldig draw, det må jeg lov å si. Ja, jeg må jo selv si at jeg aldri har vært enorm fan av Profix sine Druidex. De har pleid å være litt sånn irregulære i forhold til veldig mange andre som ser ganske like ut. Han spiller, her ser du mye mer større minions, han spiller Kel'Thuzad blant annet, som kan funke. Han spiller på en måte mer ramp enn det han spiller combo Druid, noe som ikke er så veldig vanlig. Fordi det som jeg ofte ender opp med er at de games man kan slå med store taunts i Druid, de blir det stort sett litt for tregt med dersom man ikke får Innervates og Wild Growths early. Og han slår ikke andre control decks fordi han mangler finishing power med Force of Nature Savage Shore. Så akkurat den type ramp Druid er for øyeblikket litt ut av metaen. Det ville jo vært en fantastisk sterk start for Profix dersom han hadde hatt Innervates eller Wild Growths, gjør seg litt avhengig av de. Når han ikke får noen av de, så ser vi her hvordan den fort kan gå. Ender opp med å ha et utrolig dårlig blod, ikke ha noe play før under 5. Som ender opp med å rett og slett koste han greie med, da han sitter med en mye sterke minions, men ikke rekker opp å spille på utført spillet over, for den kommer til å bli ikke. Da ber jeg spillerne starte, og så er vi på vei inn i neste match, og da skal jeg bare oppdatere scoren her. Det er viktig å gjøre. Da får vi en til Profix her. Profix har også da tatt 2-1 til Kolbein, mener jeg. Kolbein har tatt 2 games av Profix med prisen sin, mens Profix klarte å ta ut hunteren til Kolbein tidlig med mage. Ja. Vi skal da få se Profix spille Warlock-dekket sitt. Ser ut til å være en Handlock-type basert på starten her, så spørs om det er en sånn Handlock som mange av dere har sett i de siste, som er relativt standard Handlock, men som også har Malgamis og 2 World Colors. Eller om det er en helt vanlig klassisk plain Handlock, eller om det er en vanlig overraskelse for oss. Ja. Twilight Drake er jo tradisjonelt et veldig sterk priest.
litt overrasket over å se han bytte det bort i åpningsrunden sin, men velger å foretrekke noe ny igjen. Priest har jo ofte problemer med å deale med ting med veldig mye liv og 4 damage. Riktig nok er Shrinkmeister pluss Kabal en måte å deale med det på, men det er jo ikke før runde 8. Og dermed tror jeg nok at denne 2-er-replikken kommer til å bli et sterkt opp for Profix. Jeg tror jeg vil gitt dette litt i favor av Profix egentlig, fordi at dette Coldbind-dekket det inneholder veldig mye defraddles og veldig mye midrange minions, og de har veldig lite attack, og de utgir ikke så enorm trussel som minionsene til veldig mange decks gjør mot Warlock, og han har heller ikke utrolig mye burst, det er veldig forutsigbart dekk. Ja, og litt av opplegget til Warlock er at du vil burste dem ned, du vil få dem til sånn Titan-svartende liv, og så ta resten der på burst, og Beast er veldig dårlig på burst, så den mengden liv, i og med at du sa at det er primært en hero value class, så betyr det at du kan slite med å få Profix tatt ut, fordi at med en gang Profix kommer på 8-10 liv, så kan han heal opp igjen, han kan spille Draxxus, han kan spille store taunts, så det kommer nok sannsynligvis til å bli vanskelig for Beast der, men det kan også hende at Coldbind får en viktig fotstil. Fotstil er kanskje en av de viktigste gruppene i matchen her, faktisk. Ja, men jeg ville gitt dette ganske kraftig for dere Profix. Dekket til Coldbind her er definitivt laget for å ta ut Agrodex, og er antageligvis ikke regnet for å slå Heavy Control-dex, sånn som Handlock og Warrior blant annet. Ja, jeg velger å trade inn og trekke et kort. Et ganske greit play for Belly, men fører jo til at han ligger litt bak på tempoen, gjennom at han ikke spiller ut sterke ting. Det er bare noe på Profix en halvdel, der han skulle begynne å drepe minions, plukke ting ned med denne Twilight-createn sin, begynne å spille ut flere ting. Kan for eksempel jeg spille Healbot hvis han vil opp igjen en del i health, gjennom at han ikke har en overdrive. Velger nok å life tap og drekke kort, får en owl til, er det mulig å bruke den ene armbrukeren sin på en gang silence. Kanskje silence ut World Pyro for eksempel. Men det kan se ut som Tvante skal bli spillet her. Velger ikke koine, beholder koinen. Ja. Du kan handle opp hvis du skal få en svaret Drake eller annet enn til, gjennom at koine jo gir dem bonuser. Og her ser vi at han kan clear dette boardet hvis han vil. Light of Nauru kommer til å gjøre en god del damage på den draken. Og her har han altså Circle of Healing, men dessverre på grunn av Arcanine så kan han ikke buffe opp denne lightboarden helt enda med Circle of Healing. Nå ser vi også Hellfire kommer fra Profix, han kan bruke dette og bli kvitt alt annet enn Arcanine. Men han mangler 1 damage for å fjerne den. Så kan hende at han eventuelt bare ønsker å spille Big Game Hunter, og så vil det kanskje, ja, han velger å shadowplay med å bli kvitt etter bålet til Coldbind. Bedre å være sikker. Da spørs du hva Coldbind skal gjøre nå, for han sitter ikke med veldig sterke minion, han sitter med ganske greie, så har vi skoen med en greie early game minion, og sluttet med han veldig inn defensiv minion, men ingen av de delene nå han trenger nå, nå trenger han litt større threats, som kan bli vanskelig på Profix som begynner med. Profix mangler jo noe av en Shadow Flame, og vil derfor ikke kunne deale så effektivt med store boards. Trekker ikke noen 2 der, får Molten Giant. Jeg er ganske fornøyd med å få den, i og med at han nå nærmer seg det stadia spillet der Molten Giant er greia å få tak i. Det vi ser her er dessverre for Profix at han har ingen plays som han kan gjøre. Han har ingen av de store Giantsene sine som han får spilt på denne turnen, og da velger han faktisk bare å passe. Han bruker ikke Owlen på denne slagspartien enda, og men denne Keltrosaden kommer bare til å bli tatt av Siphon Soul, mest sannsynlig. Han kan velge å life tap også. Og det ja, det kan se ut som det er det som det som skal bli play her. Siphon Souler velger ikke life tap her faktisk. Begynner å bekymre seg litt for health token, sen kan det se ut som. Ja, jeg personlig ville nok leftappa, men la oss se. Nei, for han sitter på 9 kort, vet du, så hvis han hadde trukket til, så hadde han havnet over 10 kort, dessverre. Og her ser vi at det begynner å bli ganske farlig for Profix, for at nå sitter Coldbind med 8 damage på bordet, og Dr. Brumman får han mic controller hvis han vil, eller han kan drepe den med Shadowward Death. Stemmer det. Går melding om at en av seg forløpnikken er så tydeligvis meg, så da skal jeg prøve å få skrudd opp på det. Ja,
vi ser da. Og da ser vi at Kolbeint får en Darkbomb. Det kan være ganske nyttig. Den kan funke litt til å finishe. Vi ser at Profix også har en anti-killbot og har mulighet til å tånte opp med Defender og Fergus. Men inntil videre så har fortsatt Kolbeint board control, men det kan fort bli turnet med en god Shadow Flame. Ja, skal jeg prøve å fikse litt lyd nå og se om det er bedre. Sitter jo på lite liv på å fikse her, men som oftest vil man, og det som går nok, han sitter jo også med en tikk healboten, så han er jo ikke akkurat i fare. Han går healbot og Draxxus, men han vil velge å spille Draxxus først, for så å kunne få value fra healboten etter å spille Draxxusen. Ja, han kan eventuelt velge å spille Molten, og så Lord Draxxus eventuelt håpe at ja, han kan få gjort en del damage med bombsene, og kan finish et eller annet med Mortal Coil, så han får brukt opp all mannen sin. Hvis du spiller Draxxus, er jo midlertid å si at du ikke får spilt Molten Giant nummer 2, hvis han skal trekke den, i og med at Molten Giant sin damage reduction, nei, mana cost reduction, teller fra total healthen din, og med Draxxus så blir det 15, som er total healthen din. Jeg personlig har vært veldig redd for å spille Draxxus på dette tidspunktet her, og se at han er veldig heldig med bombsen her. Eller relativt heldig, han får i hvert fall fjernet Harvest Golem, det gjør det litt mer safe å spille Draxxus. Så han har bare 6 damage på det, og han velger å gjøre det. Og da får han også drept en Sludge Belcher med våpenet. Dersom du har muligheten til å spille Draxxus ganske safe, så er det som ofte lurt å bare få den ut og begynne value playet der, og chaine ut... Men da ser vi at Kolbein kan stjæle Molten Joint, og da Profix har ikke noe svar på dette neste turn. Nei, han kan gå for å spille Hero Poweren sin, Shadow Flame-en, og så spille Hellfire. Ja, det kan han. Han kan ganske lavt med Hellfire med det, men jeg tror han har råd til mot et Priest-deck som bare ikke har noen board igjen. Men han sitter på en Dark Bomb som kan finish han potensielt sammen med, hvis han trekker Arcanine Soul Priest. Ja, trekker sin egen Dark Bomb her, kan da Hero Power, Shadow Flame og bruke Dark Bomb til å finish Molten Giant, og da er det ikke særlig risky lenger. Vi tipper nok at det er det play vi kommer til å se. Ja, og så kommer han til å finishe med våpen på det slime som ligger igjen. Det stemmer nok. Og etter det så vil han ikke ha noen mana til å spille på seg. Jeg kan jo da gå for å spille Arnvik Owl blankt, men jeg er jo redd til å sannsynlig at han gjør det. Han kan eventuelt spare en ekstra HP med å spille Arnvik Owl på Sludge Belcher. Men det velger han å ikke gjøre, han vil beholde Ironbeacon, og det kan være lurt. Han vet jo at dette Kolbein-dekket kjører en del Defraddle, så det kan være vanskelig for han å bli kvitt blant annet Cairn Bloodhoof dersom han hadde trekket det. Og her ser vi at Kolbein ikke er langt unna Rifor, han sitter på 5 damage. Forhåpentlig. Stemmer det, og ja nei, det kan fort... Det blir en skummel situasjon ut av det her, når han da ikke har noen ordentlig måte å deale med denne Molten Gianten på. Han kan tånt opp, men det kan fort bli stjert av en Kabal Shadow Priest kombo sammen med Shrinkmeister. Jeg tror ikke vi har sett den eneste Shrinkmeister i gamet her. Nei, det er jo avhengig av om han trekker den eller ikke, rett og slett. Vi har sett en Shrinkmeister, han spilte den på den 2 blankt. Så sjansen at han har en til er jo helt klart til stede. Ser ut som han vurderer en healbot her for å holde seg i livet, trenger å trekke seg til eller skaffe seg et akkurat svar på denne Mountain Gianten. Har Sludge Belcher, Defender of Argus, tror bøffe ting, har Hero Power sin selvfølgelig, spørsmål han får spilt i denne runden. Ser ikke sånn ut. Det er mulig at Dark Bomb pluss Defender eller Hellfire kan bli løsningen hans på det problemet her. Her ser vi at det er ikke noe lethal innenfor rekkevidde hos Kolbein, men han sitter med en god del direkte damage, og inntil videre så kan han faktisk beskytte denne gianten, og se som han velger å gå for å få ut minions på bålet. Kanskje spille Dark Bomb på Antique Healbot, og så han velger faktisk å beholde Dark Bomben, ser det ut som. Det gjør at det blir mulig for Profix her å faktisk cleare bålet til Kolbein. Plus Nova er jo 5 damage, som kan bli lethal dersom Profix velger å bruke Hellfire for eksempel, men det er nok også grunn til at han ikke velger det. Jeg ville jo nok, hvertfall hvis jeg var Profix vurdert å spille Loteb, Defender of Fargus, så attack inn i Kabal Shadow Priest, det tror jeg er det mest safe play jeg kan se for meg her.
Kan spore til Hunter Farkas, angripe inn i Mountain Giant og bruke Mortal Coil til å finishe den da. Ja, det stemmer. Jeg tenker det er egentlig greit om han hadde fått ut Lotoba, for det eneste som kan finish han neste turn er spells. Det ville i hvert fall i så fall hvis han trakk en Arcanine Soul Priest og da får brukt Light of Tenori på facet til Profix, så det kan jo fort skje det også. Han har ikke nok brukt den... Han har et par turns å trekke etterpå, det er ikke noe healing fra Profix innenfor rekkevidde, han trekker bare et kort par turn han også. Her ser vi Dr. Boom, den kan gjøre veldig mye i det gamet her. Fordi det kommer til å bli vanskelig å deale med damagen som kommer fra bommen her, han kan silence en av dem. Men med en gang det kommer, oi, han velger å bruke opp Light of the Naru her, det er jeg veldig imot, for at det da... Skaffer seg minions, men... Men da hindrer han Leafle da. Men han vet jo allerede at det er to Shadowflame har blitt fukt, og dersom han bruker Hellfire, så er gamet ferdig. Det er jo høy sjans for at han da dør kun til litt heldig bubblebomb action. Han må få ut mest mulig på bordet her, for den prøver å spille Lotheb og Sludge Belcher og clear bordet. Det er jo en mulighet han har. Først litt på hva han skal få gjort med denne... Han kan eventuelt spille Iron Beak Owl også på en av bombene for å prøve å gjøre det enda mer safe. Han vet jo ikke hvor mye damage Colbine faktisk sitter på, han vet jo ikke at han har en Dark Bomb, men han går ut fra det verste og vil nok prøve å holde seg på de 7 åpene, han vil ikke komme noe lavere enn det. Nei, jeg tror det blir en relativt vanskelig situasjon for han det her, vanskelig for seg en situasjon der han ikke taper til denne mannen til Colbine. Veldig sterk Bomb, veldig sterk Ward her. Problemet er at denne... Light Warden jo fort kan bli buffet opp til å bli i hvert fall 5 damage og mye mer hvis Colbein finner en bra måte å bruke Nova eller Circle på. Ja, og han tar ikke sjansen med å la Colbein beholde denne Dr. Prumen for å si sånn, selv om han har en taunt. Jeg velger her å gi seg selv en ny taunt, Iron Beak Owl, for å redusere damagen på Nardu. Og går for å clear den ut med Argusen sin. Så spørs du her da, man kan bli heldig med Boombots. Dersom Boombotsene treffer fjeset til Profix her for litt damage, så kan det fort være over. Og det er veldig sannsynlig, vi tenker på at det bare nå er 3 targets. Ja, og første treffer Infernoen for 2 damage der, ganske heldig for Profix all in all. Så blir det spennende å se på den andre da. Han kan velge eventuelt å spille value play her med... Ja, da er i hvert fall den død, så da kan han spille Dark Cultist, så den kommer ikke til å dø neste døren i hvert fall, men det kommer til å komme opp en taunt fra... Profix her med Sludge Belcher, og se hvor lenge Profix har vært i Jackson Stadion nå, at han har faktisk brukt 5 charges av Blood Fury allerede. Og det er ikke så veldig ofte man ser. Sånn at vi nærmer oss til stadion der Colbein rett og slett kanskje må gi opp og prøve å komme seg gjennom. Hvis Profix nå trekker noe healing eller en måte å gå opp igjen i health, så kan det fort være over for Colbein her. Hvis jeg var Profix her, så ville jeg i hvert fall spilt denne Lotheben så fort som mulig. Fått ut Sludge Belcher og Lotheb, og så prøvde å etablere board control på den måten. Ja, men han velger altså å angripe her, føler seg relativt safe. Oi, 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 for et misplay. Det er det faktisk det groveste misplayet jeg har sett på lenge. Han må da skjønne at han ikke kan attacke den minionen. For da dør han til Arcanine, Soul Priest og Lesser Heal til og med. Og det er... Død til Nova, han ville død til Soul Priest og Heal, han ville død til en Light of the Naru med en ny, han ville død. Fullstendig unødvendig, det er faktisk det verste misplay jeg har sett i Telenor-ligaen i hele år. Og det kan ha kostet han, det har kostet meg matchen, og det kan ha kostet han til og med hele ligaen. Jeg liker å legge godbiler til når jeg vurderer playlistene til spilleren og tenker at de har nok telt korten og har peiling, men akkurat her så må jeg innrømme at jeg er skeptisk, altså. Ja, det er i hvert fall jeg. Da er det bare ett dekk igjen. Da får vi se hvordan det går med Colbein her. Og hvis han nå taper denne matchen, så ser det ille ut for han å holde seg i denne Telenor-ligaen. Da kan det være han som er den uheldige sjelen som ryker ut til neste år. Og det er jo veldig mye premier og... Hva ser du? Å kalle det uheldig etter et sånt play, vet jeg ikke hva jeg mener for. Nei, nei. Sånn er det. Du må gjøre deg fortjent til å være her, og allerede fra start så har faktisk Profix vært ansett som en nedrykkskandidat av mange analysene, nei mener
de som analyserer denne ligaen. Ja, men så har han altså et shaman-dekk igjen, og han kan jo fort ende opp med å ta det. Shaman har sterk matchup mot mye rart. Gjør det ofte sterkt mot Priest og for så vidt. Spør seg litt på typen shaman her, men det ikke for sent for å få se Profix imponere. Ja, han får virkelig bevise at han fortjener å være her dersom han skal vinne denne matchen her. Da må han gjøre det stort, og det, vi får se hva han stiller med av shaman-dekk her. Jeg vil kanskje tro at det er en type mech-shaman. Ja, det har vært populært med en mech midrange type shaman. Noen har vi også sett ta med seg et overraskelses shaman-dekk av typen Manigos Ancestors Called Priest Shaman. Det tror jeg nok ikke er det mest effektive mot Priest, men det er jo det mest underholdende å se på, by far. Så må jeg nesten håpe på det, selv om det hittil kan se ut som et ganske vanlig dekk. Spill en 10 killbot, som man må lure på om ikke det kanskje ikke er et midrange dekk heller, men et ganske vanlig gammeldags oldschool shaman-dekk. Ja, det ser jo mest ut som et type kontroll-shaman-dekk med den nye inputen av Antique Killbot, og utenom det så ser det nok veldig mye likt ut som det som vi har sett tidligere i før expansion GVG. Enkelte har jo for å bruke Neptulon i den typen dekk som heter GVG kom ut. Det er rett og slett som en slags cargo, ikke fordi det går Murlocs, men fordi de jo er ute til å fylle opp i hånda sin med kort nord, så har man ofte slitt med, og i så fall kan det jo bli spennende. Spilte en runde ved en kamerat en gang, de spilte Neptulon og endte opp med å få 3 Old Murkais, og sånne ting kan jo skje. Spennende å se hva som kan skje hvis han spiller det kortet, men det vet vi ikke om han gjør ennå. Får 2 flametongs på starten her. Ikke så heldig å få 2 flametongs uten å ha noen andre minnes å starte med. Nei, og vi vet jo også at dette Colvine-dekket har en del AoE clearing, og kan mest sannsynligvis deale med totems fortløpende. Stemmer det, og ja. Så foreløpig så kommer det ikke til å bli noe ward control på Profix med det samme, og vi kommer til å se. Han velger faktisk ikke spille Wild Pyromancer nummer 2 her. Han trenger for så vidt ikke det. Han vil bare ha en minion på bordet til å clear totems. Utenom det så har han nok lyst til å velger også å heale seg selv og ikke motstanderen, så er de begge to sitter på full våpe, og det må vel kanskje kunne regnes som et slags misplay. Ja, det er veldig uhøflig disse spillerne her i dag. De hyler ikke hverandre, sånn som vi har sett i tidligere runder folk gjør. Ja, sånn sett så må jeg nok si at karmaen ligger nok i hendene på Profix for øyeblikket her, så det kan fort bli her ser vi Earthshock kan ta ut denne denne Wild Paramanceren. Han valgte å ikke trade med Harvest Golem, noe som jeg for så vidt er enig i, men dessverre for han så kommer den til å dø til Earthshock, men jeg må tro at Profix kommer til å spille. Det kan også være han velger å gå for å få en ut som Bitcha og bruke Defender på Argus. Kan også gå for Flint Tongue Totem her, eller kan få inn ut Acid Drake, mye play som mulig. Det blir Earthshock pluss Flint Tongue Totem for å bli kvitt hele hoppet til Colbein her. Jeg er nesten litt uenig i dette playet, for at selv om ja, faktisk det holder inntil videre, Flint Tongue Totem kommer nok til å overleve. Han kan velge å Shadow Madness hvis han har lyst til det, men det kommer ikke til å bli en bra trading, fordi at hverken Zombie Chow eller Damage Golem har nok damage til å ta ut det som trengs, men her ser vi at han har fått Lightning Storm av motstanderen, og det kommer til å clear boardet. Ja, han har jo 2 flametongue totems her, og dermed så må han prøve å kvitte dem til hver mulighet. Ja, han må nesten få prøve å få brukt dem, så han ikke ender opp med å sitte med begge 2 stykker, det er jo greit å spare igjen, men hvis du sparer begge 2, så ender det fort opp med at du holder igjen mer kort enn du egentlig tjener på deg. Selv om vi skal se Power, Shield og Healing her for å trekke kort og få gjort litt damage på brettet. Light of the Naru kommer også ut her, det er jo en mulighet for å bruke den. Men jeg tror nok vi ser en vanlig Hero Power Heal her. Jeg velger da å heal opp igjen Clericen sin, da han skal trade inn. Nei, ser vi jo altså det at Colbein sitter med Kalvar Shadow Priest, som kommer til å gi han litt value, men Dr. Boomer kommer til å bli vanskelig for Colbein, nei, for Colbein å deal med. Han kan eventuelt spille en Sylvanas på bordet, helt plain. Og vi ser jo at Profix bruker Alakir the Windlord, som vi har sett litt i tidligere til Nordligaen. Senest i går, hvor de fikk til en combo hvor det ble dealet 18 damage med Alakir. Ja, det spretter bomber overalt her. Jeg ser vi faktisk Neptulon, sånn som jeg hadde håpet på og hadde på ønskelisten min fra starten her. Som da, som sagt, ikke blir spilt som en bomberlock-kort, men som blir spilt som en kort generator, rett og slett.
Solid saftig overload på Neptulon, men TNM har han jo to sterke minions ute nå. Har på en måte råd til den overloaden. Stiller en emosjon på Neptulon for øvrig, ganske imponerende. Og får altså masse små Murlocs pluss Warleader, som er en ganske bra sammensetning av Murlocs egentlig. Ja, dersom Colbine ikke trekker Circle of Healing i kombinasjon med Arcanine her, han velger faktisk å bruke den opp til og med, så kommer dette kanskje til å bli litt farlig i seg selv med bare Murlocs. Det kan fort ende opp med at vi ser en Murloc finish på prisen her, og det hadde vært utrolig interessant. Jeg har aldri sett det i Telenor-ligaen før, at det skulle ha noen rolle å spille. Men det er klart vi har ikke kommet så langt ennå, og neste runde sitter jo altså på fiksa på kun 5 mana. Sannsynligvis er det Sludge Belcher-manaen hans. Men det vet vi ikke helt ennå. Jeg vil kanskje tippe at det er Sludge Belcher han har lyst til å gå for her. Men problemet er at Kolbein her sitter på Shadow Madness, som kommer til å trade utrolig bra med disse dominansene. Han kommer til å stjæle Sludge Belcher og attacken inn i Dr. Boom, og så får han da slimen som blir igjen. Han velger i stedet for å stjæle med Shadow Cabal Shadow Priest. Jeg er litt usikker på den. Jeg tror faktisk at det å Shadow Madness kunne vært minst like effektivt her, siden du da også dreper en fin minion med det. Ja, jeg vil tro at jeg selv hadde valgt det. Han får jo mest sannsynligvis ganske bra value fra Cabal Shadow Priest uansett i fremtiden, fordi at Shaman kjører såpass mange små minions, og at dette er kanskje en av de få tilfellene hvor han har fått mest mulig value for Shadow Madness. Murlocsenes marsj ut her nå. Har ikke Holy Nova Cobain for å deale med dette. Men denne Murloc Warleader buffen er den er bare når den faktisk er i live. Som en gang han faktisk fjerner denne Murloc Warleaderen, så kommer ikke den buffen til å være lenger. Men dette er all, så han kan ikke stjæle den. Da kommer fortsatt motstanderen sin Murlocs til å bli buffa. Stemmer det. Det er få som tenker på det at Murloc Warleader gjelder alle Murlocs på brettet, uavhengig av hvem det er som for øyeblikket ikke eier ikke, jeg har ikke noe å si hvem som eier Warleaderen, sånn at det kunne fort blitt et interessant misplay hvis han hadde valgt å stjele Warleader der. Ja, da ser vi han har Heks til å deale med Sylvanas her. Heksen får jo stor value stort sett mot Priest, spesielt når det er en del Deathrattles, så Hekser generelt er jo veldig bra effektiv removal for 3 mana. Stemmer det. Mulig han velger å ta ut minions før han hekser, siden heksen har vel fått taunt. Så kan det en annen lyst til å spille for eksempel Argus og Flame Tank for å kunne bruke Raideren til å ta ut Cabal Shadow Priest. Velger i stedet for å ta ut Cleric'en, sånn at han kan hekse den Sylvanasen. Ja, da ser vi Colbein trekker Circle of Healing. Foreløpig så får han ikke noe value fra den, uansett hvilken situasjon han er i. Omtrent. Med mindre det er bare for å heale Cabal Shadow Priesten sin. Noe jeg tror han ikke kommer til å bruke det opp det kortet på. Jeg stiller litt spørsmål rundt det tidligere at han brukte opp Arcanine Soul Priest. Vanligvis pleier jeg selv å like å spare det til jeg kan få en value fra Circle of Healing. Spesielt mot Shaman, som ofte klarer å flødde bordet. Så det er altså dobbelt Shredder her, utrolig godt kort mot Priest, og det som jo selvfølgelig er bedre enn en Shredder mot Priest, det er 2 Shredders. Man har også Alakir pluss Flintong-kombo på hånda, hvis man har lyst til å virkelig få satt inn støte og clear out noe støff. Men så er det altså her Kjeltusad på mye for Kodbein, og det ble en relativt bra Kjeltusad for tilbake en mye, og få da tilbake Dark Kaltisten, som jo har en Death Rattle også, så han får brukt Death Rattle og får tilbake linjen sin. Og vet vi også at han, at Colbein har brukt opp, jeg mener at Profix har brukt opp begge heksene sine her, og nå får jo denne Kaltusaden ekstra HP, noe som er veldig bra. Ja, kan fortsatt deale med det her hvis han spiller Flintong og Alakir, da han kan gi Shredderen sin 6 damage, og så Alakir 5, som da kan ta Kaltusad, og så kan han bruke Alakir sitt angrep nummer 2. Og da å drepe for eksempel Cabal Shadow Priesten, så han har veier ut av det her. Men han bruker opp en veldig god del ressurser. Og jeg håper han tanker først med Shredder her, se hva han får. Men han burde gjøre det før han faktisk spiller Alakir, tilfellet det blir Doomsayer. Man vet jo aldri om det kommer til å skje. Mulig at blir Ancient Watcher, det er ikke så heldig for han nødvendigvis. Vi så at han hadde en Defender of Argus i stad i dekket sitt. Dersom han har 2, så er jeg for så vidt ikke Ancient Watcher så dum, men
Dersom man bare har én, så kan det bli vanskelig å få brukt denne. Han kan jo også earthshocke den hvis han skulle trekke en earthshock for å kunne angripe med den. Men det er veldig langt ned, så Jo det blir lenger litt dette mer for gamet bruksspill. går nå, så tror jeg vi gir mer og mer favør i til Kolbein, fordi at vi venter bare på denne mind-controllen som kommer til å stjele store minions fra Profix eventuelt, og Profix har jo en del mer early game cards med blant annet Spectral Spider og tror også han spiller Zombie Chow, om jeg ikke tar helt feil. Det virker som det stemmer. Han har vel spilt ut i hvert fall en tidligere, og Lightning Storm er ganske godt draw. Velger å totem først. Kan jo litt spille damage totem da. Nei, blir en Searing Totem, som jo ikke hjelper noe spesielt mye her. Det betyr også at han ikke har nok mana til å finne seg Sludge Belcher med Earthshock. Men han det vant ville ikke faktisk gjort noe uansett. 50-50. Han vant 50-50 der og fikk i hvert fall drept drept Dark Cultist, som er veldig bra for han. Han får han kan velge å finishe denne slashballtjern med Earthshock og attack fra Surjack neste turn. Antique Killbotta kommer til å gjøre veldig lite. Den har jo det problemet at det er jo ikke en sterk minion for fem mana. Den brukes jo bare for healingen. Og i en såpass kontrollheavy matchup hvor begge to har en enormt høy life total, så er denne nærmest verdiløst. Men samtidig, når vi ser på hånda til Kolbein her, Circle of Healing og Life Total Naru er ikke bra i seg selv. Han trenger veldig fort her å trekke en Arcanine Soul Priest. Ja, Åken er nok et ønske her. Men vi ser jo også det at Profix er i ferd med å gå tom for støff. Det er jo også Kolbein i midlertid. Circle of Healing er ikke et spesielt godt kort uten noe kombo den med. Life Total Naru er jo heller ikke egentlig det. Jeg ville i hvert fall, hvis jeg var Kolbein her, vurdert å trade litt annerledes her, og heller få brukt Circle of Healing til å få litt value. Men han ja, velger å ikke gjøre det. Vi har vel ikke sett noen Injured Blade Masters fra Kolbein så langt i denne matchupen her. Nei, det tviler jeg at vi har. Og her ser vi Rockbiter er også relativt svak. Han kan fjerne denne sludgebelcheren, men han trenger virkelig noen store drops nå som kan få litt mer impact. Jeg vet ikke nøyaktig hva han har i det livet. Fire Elemental er vel kanskje det store droppet han har igjen. Han har brukt Neptulon. Han har brukt Neptulon, og han har brukt Alakir. Det kan faktisk hende at han spiller ting som Black Knight, Sylvanas eller lignende, men selv det kommer ikke til å ha den aller stamp impacten. Det han trenger nå er Fire Elementals, fordi at Kolbein her har en del små minions som man kan få tradea veldig bra med Fire Elemental. Ja, det viktigste av alt er jo at det gjelder for Profix å få tak i disse tingene før han velger faktisk å heale Profix her for å få en minion på bordet. Og jeg er ganske enig i det på play egentlig, for at her kan det fort bli veldig farlig med denne liveboarden. Men nå kom Fire Elemental, og da var det plutselig ikke så bra likevel. Han mistet en manual på starten av runden der, men relativt heldig med den Fire Elementalen. Spørsmålet er om Kolbein kan få tak i den kontrollen sin. Hvis han får det, så det gjør han faktisk. Toppdekker mind control til dekket her av 7-8 kort i dekket sitt. Dersom han bare har én mind control, som er vanlig, så var det altså en del sjanser for å få den. Relativt heldig for han der å få den, og da spørs du om ikke Profix må se seg slått ut her. Her ser vi veldig mange Harvest Golems fra begge sider. Det er jo ikke et kort vi ser så mye nå for det. Det var jo tidligere et av de beste kortene i hele gamet. Men nå i siste så har vi ikke sett det så mye. Og her ser vi faktisk Arcanine Soul Priest kommer. Jeg ville vurdert i hvert fall å trade med Fire Elemental her, og så bruke Circle of Healing først, og så eventuelt bruke Arcanine for å fjerne det motstanderen har. Ja, mulig han ikke gidder å Nei, han bruker jo ikke den når han har mulighet til å bare heale med Hero Power. Han velger faktisk å beholde Arcanine her, i tilfelle han havner bak igjen. Og han da kan redde seg med Circle of Healing. Det ser jo ikke ut at han kommer til å gjøre det med en stund. På en stund sommer til utrolig dårlig draw for Profix her. Det er jo den store mangelen til skjermen, at de har veldig lite card på. Og Neptulon er jo på en måte et kort man bruker for å bote litt på det, men han fikk ikke så mye ut av de Murlocs han trakk der med Neptulon. Og jeg kommer et av de større kortene hans, Sludge Belcher, men den har heller ikke plass mye å si her. Og da kommer også Dr. Boom for Kolbein. Dette er også et kort som jeg antageligvis burde se i Profix deck, som ligger antageligvis nærmere bunnen. Ja, det er jo selv til Dr. Meta. Ja. På mange vis, og utrolig sterkt kort for han her nå. Profix sliter jo med å kunne deale med selve Boom-botsene. For ikke å snakke om selve Dr. Boom og Fire Elemental, og ligger veldig under her nå. For han lukker etter weapon som ikke hjelper særlig. Han kan bruke det på Chow for å ta ut
Fire Elemental, men han har fortsatt utrolig mange store threats han må deale med her, og det har han ikke noe for uten det heller. Nei, vi ser jo det at Shamadek til Bravis der har en del sånne småkort som rett og slett sørger for at han ikke klarer å holde kontroll på kortene sine. Du vet at Zombuchow og Rockbite Weapons og så videre, de er jo veldig kraftige kort når du får bruk for dem blant annet early game. Men så fort du kommer inn i en top tech war, så er de nærmest ubrukelige. Stemmer det, og her ser vi også da at Profix har kastet Will Plane allerede. Han hiver inn det virtuelle håndkleet. Gjør så klart Louise egentlig, han har selvfølgelig tenkt å spille det ut og se på hva han får, men sjansen er veldig god for at han må regne seg som ut her. Her ser vi Power Mace faktisk, så det er tydelig at han spiller det kortet, selv om vi ikke har sett så mye mekk ut av han. Velger å kamikaze inn i Dr. Boom her for en litt stilig finish, dessverre da så dør han jo ikke av det, så han er nødt til å kan si det likevel. Og det betyr altså at Colbein har slått ut tre dekt på rad med quizdekket sitt, og Profix har tapt hele matchupen 4-1. Og her ser vi at han trenger ikke Druid for å vinne competitive matcher. Men ja, dette gamet her kunne vært noe helt annerledes dersom han hadde slått. Dersom Profix hadde ikke misplayet forrige runde med Warlock, så hadde han fortsatt hatt en god sjanse, vil jeg si. Shaman er jo et dekk som kan slå ganske mye rart, men Priest er ikke det dekket jeg ville spilt imot. Nei, så da ser vi jo dessverre det at til tross for at han hadde Druid som var kjempepopulært og hadde mye relativt stor på dekket og sånne ting, så ryker han rett og slett ut mot et Priest-dekk som er kanskje det minst den ene av de minst populære klassene for tiden. Veldig imponerende av Colbein å ta tre games på rappen med Priest, sånn som det. Stilig dekk, og jeg tror nok mange kommer til å, at vi kommer til å se mer av Priest fremover, når vi ser hvor effektivt et sånt type dekk kan gjøre det. Men gratulerer til Colbein, og tusen takk til sponsorene våre, Logitech, Expert og Telenor selvfølgelig. Så håper vi ses igjen lørdag neste uke, nå er vi startet neste runde klokka 2. Følg gjerne kanalen vår på Twitch, sånn at dere får med dere når vi er live. Ja, og det som er greit å notere seg er at selv om vi avslutter Telenor-ligaen for i dag, så er det altså sånn at det for tiden pågår en stor turnering nede i Katowice, ISL, det er jo sikkert de fleste fått med seg, og den er det jo vi som kaster for Norge også. Så de av dere som har lyst til å få med dere litt ISL og Prof Player Action, det er bare å tune over til den norske ISL Hearthstone-kanalen, kan poste en link til den i chatten der. Så sørger vi for at folk kommer seg over dit og får med seg mer Pro Plays utover dagen. Vi har jo både en svensk, dansk og islandsk spiller med der, så det kan bli gøy å se. Så takk for oss inntil videre, så ses vi neste uke.